Jeg opplever det som veldig gøy, veldig lærerikt. Jeg hadde jo i utgangspunktet tenkt naturvitenskap da, men så har jeg ikke realfag. Men psykologi er, jeg skal ikke si at det er mye det samme, men de opererer med masse metoder og forskning, altså psykologi er forskning da. Og en må kunne en del biologi, så det er et naturfag og biologi i tillegg til psykologi, hvis dere har muligheten til det, eventuelt i 3. klasse, er helt perfekt.